Higgsen. Og det er en fin ball til Budesson. Ja, noterer kampens første halvsjanse i hvert fall. Her har vi Budesson. Og så er det fantastisk vending av Knezovic. Her da. Og der, å, der nære for hjemmelaget. Det er Romsås som prøver seg. Rikstad. Rikstad. Det er en OK mulighet det. Det er Rikstad som får Ystadnes. Gir seg enkelt forbi, og der er det nesten utrolig at ingen skjærspillere kommer på ballen. Det er Knezovic som feller innbytter Pettersen, og det er rødt kort. Kommer den inn, og der er det nære på for Melkejord. Bra mulighet for Skeid. På første, og det er Sittdal for Skeid. Skeid, her har vi Vestfatten, får seg tid til å skyte! Og da er det 2-0 til hjemmelaget. Stensrud prøver skuddet, rett i nettveggen. OK forsøk. Kommer den inn, og der da er det nære for gjestene.